Hei, og velkommen til første søndag i advent i Britt Arnhilds verden. Dette er en adventsepisode litt sånn før jeg starter for fullt. Det er søndag, vi er fortsatt i november. Vi har tent det første adventslyset, og det har dere sett. Som jeg har sagt både i tidligere episoder og på Instagram, så har jeg i år planer om å legge ut en episode hver dag i, jeg har sagt adventstida, men jeg starter på tirsdagen, som er 1. desember, sånn at det blir en kalender på en måte, fram til julaften. Kanskje blir det noen ting første juledag også. Vi får se litt. Det er, jeg har jo begynt å ordne i stand litt her. Jeg har på meg en lilla kjole. Lilla er jo adventsfargen. Samtidig ser det ganske mye julerødt bak her. Og sånn vil det være fremover i de her episoderne. En blanding av den lilla forventningsfarven som er advent, og den varme, røde, glade, gode fargen som er jul. Det er adventstid, og for meg så er det viktig å holde på adventstida, ikke ta jula på forskudd. I det så ligger det ingen moralisme. Dem som nå har begynt å pynte med nissa og ja, hva er det vi pynter med til jul? Gjerne fortsett med det. Jeg kommer også til å begynne å pynte etter hvert til jul. Men allikevel så er det ganske viktig, synes jeg, å holde på adventstida. En tid som leder fram til julefeiringa. Og for meg er det sånn at hvis jeg nå begynner med julefeiringa allerede nå, så mister jeg noen ting. Jeg mister forventningene, jeg mister drømmen, jeg mister håpet om det som skal komme. Og samtidig, når jula først kommer, da, så er den jo nesten litt brukt opp. Det ønsker jeg å unngå, så derfor er adventstida veldig viktig for meg. Jeg kommer til å snakke mye mer om det etter hvert gjennom disse episoderne. Jeg kommer også til i dag på slutten å lese litt fra Eia Narnia-bøkene, som på en måte sier litt om det der med aldri å få feire jul. For jula er jo en gledeshøytid. Det skal jeg lese, som sagt, på slutten i dag. Vi startet med det at jeg laget årets adventsdekorasjon, og så var det mor sin musikk i bakgrunnen. Og det mor spiller i år, det er et lite stykke. Jeg har en kopi av notene her. Det heter Advent, og det står E.N. Søderberg under, men samtidig så står det Aksel Hambreus. Og det er vel E.N. Søderberg som har laget teksten. Og så er det Aksel Hambreus, som var organist i Nora, og som død den første i 12. i, jeg tror det står 1916, som har laget musikken. Den var ukjent for meg da mor begynte å spille den. Jeg kom til å bruke den som en gjennomgangsmelodi gjennom alle disse episoderne. På samme måte som jeg i fjor, når jeg la ut en episode hver søndag i advent, pluss var det første juledag. Da var det også mors pianomusikk jeg brukte, da var det Sibelius, finsk julesalme. Men i år så kommer jeg til å bruke den her advent av Hambreus. Antagelig svensk, vil jeg tro. Det er en nydelig tekst også. Den kan jeg kanskje komme tilbake til etter hvert. Kanskje senere i dag, eller i en annen episode. Mor, jeg var jo besøkt mor og far på mandagen. De bor her i Trondheim. Så på mandagen dro jeg dit for å spise lunsj, og for å ta opp litt pianomusikk som mor spiller. Fordi jeg skulle bruke det i disse episoderne. Jeg synes det er fantastisk at en dame på snart 91 år nå etter hvert blir YouTuber og influencer. Og mor synes også det er veldig stas. Hun spiller jo masse fint. Begynner å bli stivere i fingrene enn hva var i sine glansdager. Det skulle jo bare mangel, men musikken er fantastisk. Og så kunne mor fortelle meg at hun har jo opp gjennom hele sitt liv spilt, i morgen skal jeg forresten fortelle dere, en veldig spennende starten på mors pianokarriere. Den kommer i morgen. Men hun har spilt, hun har akkompanert veldig mye.
spilt til julesanger, spilt til salmesang, allsang, alt mulig. Det gjør jeg fortsatt. Og når jeg akkompagnerer, så har jeg jo spilt veldig mye sammen med min yngste bror, Torodd Vigum, som ja, nå er han jo dirigent da. Men han spilte jo først fiolin, og så gikk han over på bratsj. Og mor og Torodd har vært veldig mye rundt og spilt. Men så har mor akkompagnert en del sangere også. Blant annet en venninne av mor som heter Kari. Og i mange år i adventstida så brukte mor og Kari å opptre med den her advent av Hombreus og Söderberg. Kari sang og mor spilt. Så det her stykket, den her musikken betyr veldig mye for dem begge to. Sånn som mor sitter og spiller på flygelet sitt, så har jeg store vinduer langs hele veggen, sånn at jeg kan se utover, ikke ned i byen, men utover Tyholt og utover fjorden, utover Lade og over opp på Byåsen her i Trondheim. Så når jeg hadde spilt ferdig det her stykket, og jeg hadde tatt opp det, så sier jeg mor, jeg satt og tenkte på Kari når jeg spilte det her. For jeg og Kari, vi brukte jo å spille her sammen, og når jeg kikker ut gjennom vinduet, så ser jeg opp på Byåsen, og der Kari bor. Og så vet jeg at Kari av og til kikker over hit da, når hun synger det som vi har brukt å spille sammen, så tenker vi på hverandre. Og da kvelden kom, jeg hadde jo kommet hjem, så ringte mor til meg, så sier jeg, vet du, Britt Arnell, Kari har nettopp ringt til meg, og hun fortalte at i dag så sto hun ved vinduet og sang advent, og så kikket hun over, og så tenkte hun på meg. Er ikke det en flott historie? Så denne advent av Söderberg og Hombreus, den kommer til å gå igjen i adventsepisodene mine i denne adventstida. Litt om strikking. Det skal bli strikking i hver episode. Advents- og julestrikk. Og en ting som jeg kjente å strikke på gjennom adventstiden, og det har jeg i denne flotte strikkebaggen, laget av et gammelt broderi, sydd, altså selve strikkeposen er sydd av Janne Vie i strikk på landet Hanskaren, Bugla Design. Jeg har skal strikke en jakke likedan som den oransje beverdamkofta mi. Nå har jeg lilla garn i bare to farger. Beverdamkofta, eller ja, to farger, ja. Beverdamkofta er jo i tre farger, fordi at jeg har to oransje av den kvaliteten her i litt ulike farger, sånn at jeg strikker striper. Men den her skal bli kun i de to fargene, to tråder da. Det her er en rørostvid som jeg har fått av Merete på strikk på landet Hanskaren, noe gammelt. Og det her er Tilia Filcolana, som jeg kjøpt på Unik her i Trondheim. Jeg har tjuvstartet litt. Jeg tenkte det var greit å komme i gang. Jeg vet ikke om jeg har ikke som mål nødvendigvis å bli ferdig i adventstida, men vi får nå se. Så jeg er mer eller mindre ferdig med vrangborden. Så skal jeg nå gå over på en tjukkere pinne og strikke rett opp, og så skal den klippes opp til slutt. Raglene også, helt enkelt kofte. Så det er nok et sånt strikketøy som kommer til å følge meg gjennom de fleste episoderne nå i adventstida. Og som sagt, så får jeg se hvor langt jeg kommer. Så er det en ting til som skal være adventsstrikken min i år, som jeg har startet på. Og det har jeg i en flott gammel eske her. Det er en sånn eske med, nøstene er litt store, men det er et håndtak inne her, sånn at jeg kan holde eska. Jeg har brukt den egentlig på hytta til å ha lys i. Men så synes jeg den også er fin, så nå tok jeg den med hjem. Og det her, må jeg passe på så jeg ikke mister noen masker. Det her er en mysteriestrikk. Det er den aller første gangen jeg er med på en mysteriestrikk. Og det er Sofia Kammerborn som har den. Du finner den på Ravelry, finn mønster på Ravelry. Det blir lagt ut en ny beskjed til hva vi skal gjøre da, hver fredag i adventstida. Så det kom en ledetråd på fredagen. Jeg strikket opp det her i går. Det skal bli ei lue. Så mye er vel røpa nå. Og jeg har gjort strikket så langt som jeg kan, ut fra det mønstret jeg har fått allerede. Så nå må jeg vente til neste fredag med å få strikket lenger.
Det jeg veldig spent på den her. Jeg anbefaler å være med på den. Det som også var veldig artig, i tillegg til at vi fikk den mønsterdelen, det var at vi fikk en liten oppskrift på kanelskjernor. Og den oppskriften står i denne boka som Sofia og Dennis Kammerborn har laget. Litt vanskelig å se på grunn av skinn her. Men den heter Picnic, utflykter og innflykter av Pia Kammerborn og Dennis Kammerborn. En fantastisk bok som i alle fall Adlibris har. Jeg tror det var dem jeg kjøpte den gjennom. Her er det både oppskrifter, tips til turer og fantastiske bilder gjennom hele året. Og der er altså den oppskriften også på kanelskjernor. Så her baker man glimrende kanelskjernor som smelter i munnen. Fyll en burk og bjud dem du elsker. Jeg har ikke fått bakt dem enda, men jeg har jo oppskriften nå, både fordi den var med på den første ledetråden og fordi den står i boka her. Og jeg anbefaler altså den mysteriesamstrikken. Den er ganske overkommelig. Jeg kunne aldri ha vært med på det å strikke kofte. Det vil si, jeg var faktisk veldig fristet i år. Og det kan godt hende at jeg skal strikke den kofta. Fordi at Bente, som har indigo i grønt, hun har designet en helt fantastisk eventyrkofte, som hun skal vise oss nå i adventstida, og har hatt en forberedelsesepisode, hvor jeg sier litt om garn og strikkefasthet og hva hun har tenkt å gjøre og sånn. Og så kommer vel den første sånn skikkelig, eller sånn strikkeepisode kommer i dag. Og det som er veldig spennende med den, det er at Bente skal lære oss det å tilpasse kofte til vår egen størrelse. Og det er ganske nyttig for meg, fordi at jeg er stor, og jeg trenger ofte tilpassing, ikke minst over rygg og byste, og litt over mage også, for at det skal bli riktig størrelse til meg. Så jeg kommer nok med spenning til å følge Indigo i grønt og Bente sine episoder. Og jeg tror nok kanskje at jeg starter på den kofta etter hvert. Men jeg har ikke gjort noen forberedelser enda og ikke kjøpt inn garn og sånn. Så har jeg i alle de der dukkekofferterne, skal jeg si det. Det er sånne små kofferter som jeg kjøpte inn da jentene var små. Så hadde de dukkeklær og barbieklær og litt sånn forskjellig til dukkene og lekene oppi. Men da de ikke trengte dem lenger, så synes jeg koffertene var så søt, så nå har jeg forskjellige strikkeprosjekt oppi. Ting som har med jul å gjøre, ting som har med påske å gjøre, og litt sånn forskjellige ting. Og fra dem så kommer jeg nok til å vise frem og ta frem en del ting nå, etter hvert, fremover i adventstida. Bøker kommer til å bli en viktig del av adventsepisodene mine. Jeg kommer til å snakke om bøker. Jeg kommer nok antagelig til å lese litt, kanskje fra bøker. Jeg kommer i hvert fall til å lese forskjellige små fortellinger som jeg selv har skrevet. Og som sagt, i dag skal jeg lese litt fra Narnia. Men så har jeg, altså det er jo mye tradisjoner knyttet til bøker og adventstida. Jeg kommer til å ta frem Justin Gaarder sitt advents... Hva heter den? Julemysteriet? Den har jeg lest hver advent i, det må nå være 30 år sikkert nå. Så kom det en ny, var det i fjor eller var det for 2 år siden? Den har jeg ikke med her, jeg kommer til å kanskje vise den frem på tirsdagen. Jeg kommer i hvert fall til å vise den frem i løpet av de her episoderne. Og så har jeg en del andre også som er bygd opp med 24 fortellinger, slik at du kan lese en hver dag frem til julaften. Jeg har jo selv skrevet Maria Evangeliet, som jeg leste for dere, jeg tror jeg leste den i adventstida i fjor, og jeg gjorde det i hvert fall for 2 år siden. Jeg har spekulert litt på om jeg skal gjøre det igjen i år, for det er jo ganske mange av dere som ikke har sett episoderne i desember i fjor og i desember 2018. Og dessuten, Maria Evangeliet er en sånn fortelling som kan leses hvert år. Så kanskje blir det sånn at jeg deler den i 4 og leser den på søndagene i advent. 1., 2., 3., 4. søndag i advent. Jeg har vært i kontakt med et forlag i forbindelse med denne Maria-evangeliet. Og de var nok for så vidt interessert i historien, men de lurte på om jeg kunne dele den opp i 24 fortellinger, så at det kunne bli en sånn hver dag i adventstida. Men det jeg kjente er at
Maria-evangeliet er ikke sånn at det går an å dele den i 24. Da måtte jeg ha skrevet om såpass mye at det ville ha blitt en annerledes fortelling. Så per i dag har jeg i hvert fall sagt nei til det. Og så tenker jeg at jeg bruker den her, og så kan dere lytte på dere som har lyst, og så kan dere la være å lytte dere som ikke har lyst. Og så får vi se om det blir noe mer. En tradisjon som jeg har fått av en veldig god venninne for mange, mange år siden, det er å lese Dickens A Christmas Carol, eller Et julekvad, som den heter i denne oversettelsen, Charles Dickens. Et kapittel hver søndag advent, og det siste kapittelet på enten julaften eller første juledag. A Christmas Carol, den har nemlig 5 kapittel. Det er jo en veldig godt kjent fortelling, og jeg gleder meg hvert år til å sette meg ned, kanskje lage litt gløgg, tenn adventslys, fyr i peisen, varme gode sokker, beina på bordet eller oppe i sofaen, og så lese et kapittel av A Christmas Carol, et julekvad som den heter her. Den har fått forskjellige navn i forskjellige oversettelser. Det her er jo i en sånn, jeg har den i mange utgaver forresten, men det her er jo en sånn praktutgave med nydelige bilder av Roberto Innocenti. Ikke? Om jeg tilfeldigvis kan, jeg kjenner jo selvfølgelig ingen bilder av noen når jeg skal. Ja, nydelige bilder, men altså, jo, jeg må si at de er nydelige, men de er jo veldig dystre da. Fordi at starten på denne fortellingen er jo veldig dyster. Så sånn blir advent i Britt Arnhilds verden. Og til slutt i dag da, så vil jeg fortelle dere litt om Narnia. Og lese litt fra bok nummer 2. Narnia. Og bok nummer 2 som heter Løven, heksa og klesskapet. Serien om Narnia, som er skrevet av C.S. Lewis, består av 7 bøker, og så er den filmatisert i forskjellige utgaver. Da guttene våre, Torger og Øystein, var små, de er jo nå snart 40 år, så dette må jo være rundt 30 år siden, så husker jeg at Narnia-serien gikk på TV-en i påska. Og dette var jo den gangen hvor man fulgte linjær TV. Så det var viktig for Torger og Øystein å stå opp i rett tid, gjennom hele påskeuka, for da skulle de se på drømmen om Narnia. Det er en bokserie som har fulgt meg siden jeg var tenåring, og jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har lest den, hvor mange ganger jeg har kost meg med den. Jeg har den på engelsk, jeg har den i en sånn foil praktutgave, jeg har den i pocketutgave, jeg har den på norsk, jeg har den i bøker som jeg har lest for ungene, og jeg har den i... Jeg har kanskje ikke praktutgave på norsk, det er vel engelsk det. Jeg skal ikke lese hele Narnia selvfølgelig, men det er en ting i start ganske tidlig i denne bok nummer 2, som jeg synes er litt flott å ha med seg i dag. Og det handler om den lange vinteren, som er ekstra lang fordi at det var vinter året rundt og aldri jul, som det blir sagt. Vi er på landet, det er krig, det er en del barn fra London som har blitt sendt ut på landet på grunn av blitzen i London. Og her møter vi 4 søsken som bor hos en grannonkel. Grannonkelen er forresten gutt i den aller første boka, så han kjenner til det spennende som skjer knyttet til Narnia. Men det gjør jo ikke det her 4 barna. Og så er det er jo et gods han bor på, han grannonkelen. Og det er litt kjedelig, og det regner ut, og de 4 søskenene, de leker gjemsel. Og så finner, det var den yngste, Lucy, hun finner et skap. Det er derfor det heter Løven, heksa og klesskapet. Og da vil jeg lese noen sider til dere. Ingenting her, sa Peter, den var jo midt i gjemselen, og de marsjerte ut igjen, alle unntatt Lucy. Hun ble igjen, fordi hun syntes det kunne være umaken verdt å prøve døra til klesskapet. Hun var nesten sikker på at den var låst, men til sin store overraskelse var den ganske lett å åpne døra, og ut trillet det 2 møllkuler. Da hun tittet inn, fikk hun øye på flere frakker som hang der. De fleste var pelsfrakker. Det var ingenting Lucy likte så godt som å lukte på pels, og kjenne pelsverk som strøk mot huden. Hun gikk inn i klesskapet og inn mellom frakkene og gned ansiktet mot dem.
Naturligvis lot hun døra stå åpen, for hun visste det var dumt å stenge seg inne i et klesskap. Hun gikk lenger inn i skapet, og oppdaget at det hang enda en rekke med frakker bak den første. Det var nesten helt mørkt der inne, og hun strakte armene foran seg, så hun ikke skulle slå ansiktet mot bakveggen i skapet. Hun tok ett skritt lenger inn, og enda to eller tre skritt. Hele tiden ventet hun at fingertuppene skulle støte mot veggen, men hun kunne ikke kjenne den. «Dette må da være et enormt klesskap», tenkte Lucy, og gikk enda lenger inn, mens hun skjøv de myke foldene på frakkene til side, så hun fikk plass. Da merket hun at det var noe som knaste under skoene. «Jeg lurer på om det er flere møllkuler», tenkte hun, og hun bøyde seg ned for å kjenne etter. Men i stedet for det harde gulvet i klesskapet, kjente hun noe mykt og pulveraktig, som var usedvanlig kaldt. «Det var rart», sa hun, og tok et skritt eller to videre. I neste øyeblikk kjente hun at det som gned mot ansiktet og hendene ikke lenger var myk pels. Det var noe hardt og knudrete som til og med stakk. «Det er akkurat som greiner på et tre, på trær», utbrøt Lucy. Og så oppdaget hun et lys foran seg. Det var ikke noen få centimeter foran henne, der bakveggen til klesskapet burde ha vært, men langt unna. Noe kaldt og mykt drysset over henne. Et øyeblikk senere oppdaget hun at hun sto i en skog midt på natta. Det var snø under skoene hennes, og det virvlet snøfnugg gjennom lufta. Lucy følte seg litt engstelig, men hun var nysgjerrig og spent også. Hun så seg tilbake over skulderen, og der, mellom de mørke trestammene, kunne hun fremdeles se åpningen på klesskapet. Hun fikk til og med et gløtt av det tomme rommet hun var kommet fra. Naturligvis hadde hun latt døra stå åpen, for hun visste at det ville være dumt å stenge seg inn i et klesskap. Det så ut som det fortsatt var dagslys der ute. «Jeg kan alltid komme meg tilbake hvis noe går galt», tenkte Lucy. Så begynte hun å gå gjennom skogen mot det andre lyset, og det sa knirk, knirk under skoene hennes mot snøen. Omtrent 10 minutter senere var hun kommet dit, og da oppdaget hun at det var en gatelykt. Mens hun sto og så på den og undret seg over hvorfor en gatelykt var plassert dypt inne i skogen, og lurte på hva hun nå skulle gjøre, hørte hun lyden av fottrinn som nærmet seg. Og like etter dukket en underlig person fram mellom trærne, og kom ut i lyset fra gatelykta. Han var litt høyere enn Lucy. Over hodet holdt han en oppslått paraply som var hvit av snø. Fra livet og opp var han et menneske. Men beina hans hadde samme form som geitebein. Håret på dem var blankt og svart, og han hadde klover i stedet for føtter. Han hadde hale også, men Lucy la ikke merke til den med det samme, for halen lå pent over den armen som holdt paraplyen, så den ikke skulle slepe etter ham i snøen. Han hadde et rødt ullskjerf rundt halsen, og han var temmelig rød i huden også. Ansiktet hans var rart, men virket hyggelig. Han hadde spist skjegg og krøllete hår, og opp av håret stakk det 2 horn, ett på hver side av pannen. Som jeg nevnte, holdt han paraplyen i den ene hånden. I den andre bar han flere pakker med brunt papir. Pakkene og snøen gjorde at det så ut som om han hadde vært ute og handlet til jul. Han var en faun. Og da han fikk øye på Lucy, ble han så overrasket at han mistet alle pakkene. «Du store min!» ropte faunen. «God kveld», sa Lucy. Men faunen hadde det så travelt med å plukke opp igjen pakkene at han ikke svarte med det samme. Da han hadde tatt opp igjen alle sammen, gjorde han et lite bukk. God kveld», sa faunen. «Unnskyld meg, jeg mener ikke å være nysgjerrig, men har jeg rett når jeg tror at du er en datter av Eva?» «Jeg heter Lucy», sa hun, og hun forsto ikke helt hva han mente. «Men er du, unnskyld at jeg spør, det som blir kalt en pike?» spurte faunen. «Naturligvis er jeg en jente», svarte Lucy. «Med andre ord, så er du et menneske.» «Naturligvis er jeg et menneske», sa Lucy, som fremdeles var litt forvirret. «Tenk det», sa faunen, «så dum jeg er, men jeg har aldri sett en sønn av Adam eller en datter av Eva før.» «Det gleder meg meget, det vil si.» Og så avbrøt han seg selv som om han skulle til å si noe han ikke hadde tenkt å si, og som han husket i tide. «Det gleder meg, det gleder meg.»
fortsatte han. La meg få presentere meg selv. Mitt navn Tumnus. Jeg glad for å møte deg her, Tumnus, sa Lucy. Og kan jeg spørre Lucy, datter av Eva, sa Tumnus, hvordan du kommet inn i Narnia? Narnia? Hva det? Spurte Lucy. Dette landet Narnia, sa faen. Her vi nå. Alt som ligger mellom gatelykta og det ærverdige slottet skjer paravel på østkysten. Og du, du kommet fra de ville skogene i vest? Jeg kom gjennom kleskapet i det tomme rommet, sa Lucy. Jaså, sa Tumnus med ganske trist stemme. Hvis jeg bare hadde lest litt mer geografi da jeg var liten faun, ville jeg uten tvil ha visst om de underlige landene. Men nå det for sent. Men det da ikke noe land i det hele tatt, sa Lucy, og hun måtte nesten le. Det like bak der, det vil si. Jeg ikke helt sikker, men det sommer der. Det vinter her i Narnia, sa Tumnus, og det har det vært aldri så lenge, og vi kommer til å bli forkjølet begge to hvis vi skal stå her i snøen og snakke. Datter av Eva, som kommer fra landet Tommer Ommet, der det hersker evig sommer, rundt den skinnende byen Kleskapet, hva sier du til å bli med meg hjem og drikke te? Tusen takk, herr Tumnus, sa Lucy, men jeg lurte faktisk på om jeg burde komme meg tilbake. Det like her i nærheten, sa faunen, og det brenner så lunt på peisen, og vi kan spise ristet brød og sardiner og kake. Det fryktelig snilt av deg, sa Lucy, men jeg kan ikke bli så lenge. Hvis du vil ta meg i armen, datter av Eva, sa Tumnus, så kan jeg holde paraplyen over oss begge. Slik, ja, så går vi. Og så gikk Lucy gjennom skogen, arm i arm med den underlige skapningen, som om de hadde kjent hverandre hele livet. De hadde ikke gått langt før de kom til et sted der bakken ble ujevn, og det var steiner overalt, og oppover bakker og nedover bakker. På bunnen av en liten dal svingte Tumnus med ett til siden, som om han hadde tenkt å gå rett inn i en usedvanlig stor klippeblokk. Men i siste øyeblikk oppdaget Lucy at han førte henne til inngangen av en hule. Med det samme de kom innenfor, blunket hun mot lyset fra illen som brant på peisen. Så bøyde Tumnus seg og tok opp en brennende vedski med en liten tang og tente en lampe. Dette skal ikke ta så lang tid, sa han, og satte straks en kjele over illen. Lucy syntes aldri hun hadde vært på et hyggeligere sted. Det var en liten, tørr og ren hule av rødaktig stein. På gulvet lå det et teppe og to små stoler. En for meg og en for en venn, sa Tumnus. De sto ved et bord. Det var også et skap der og en peishylle, og over den hang det et bilde av en gammel faun med grått skjegg. I det ene hjørnet var det en dør som Lucy trodde måtte føre inn til soveværelset. Og på den ene veggen var det en hylle full av bøker. Lucy så på dem mens han dekket bordet. Bøkene helt slik som Silenus, hans liv og lære, eller Sed og skikk blant nymfer, eller Mennesker, munker og skogvoktere, en studie i berømte legender, eller mennesket en myte? Vær så god, datter av Eva, sa faunen. Og det var virkelig en fantastisk oppdekking. Det var et nydelig bløtkokt brunt egg til hver av dem, og sardiner på ristet brød, og ristet brød med smør, og ristet brød med honning, og så var det kake med melisglasur. Og da Lucy ikke orket å spise mer, begynte faunen å snakke. Han kunne de mest spennende fortellinger om livet i skogen. Han fortalte om midnattsdansene, da nymfene som bodde i brønnene og dryadene som levde i trærne kom fram for å danse med faunene. Han fortalte om langvarige jakter på den melkehvite hjorten som kunne oppfylle ønskene til den som fanget den. Han fortalte om fester hos nisser og troll i de dype gruvene og huler langt under skogbunnen. Og han fortalte om sommeren, da skogene var grønne, og gamle Silenius kom ridende på ryggen av det fete eselet sitt for å besøke dem. Og noen ganger kom Bacchus selv, og da rant elvene fulle av vin i stedet for vann, og hele skogen kastet seg ut i gledesfester som varte mange uker til ende. Men nå det alltid vinter, la han dystert til. Og for å muntre seg selv åpnet han et skrin som stod på skapet, og tok fram en underlig liten fløyte og begynte å spille på den. Det så ut som om fløyta var laget av strå.
og melodien han spilte virket slik på Lucy at hun fikk lyst til å gråte og le og danse og sove på en gang. Det måtte ha gått mange timer da hun med et rykke til og sa «Å, Tumnus! Herr Tumnus! Jeg så lei meg for at jeg må avbryte deg, for jeg synes den melodien så vakker. Men nå jeg nødt til å gå hjem. Jeg hadde bare tenkt å være en liten stund.» «Og nå det for sent», sa fønnen og la fra seg fløyta, mens han ristet sørgmodig på hodet. «For sent?» sa Lucy og spratt opp fra stolen. Hun følte seg ganske skremt. «Hva mener du? Jeg må hjem med en gang!» «De andre lurer nok på hva som har hendt med meg.» Men et øyeblikk senere spurte hun, «Herr Tumnus, hva det i veien?» De brune øynene til faunen var fylt av tårer som begynte å renne nedover kinnene hans. Like etter dryppet de fra nesetippen også. Til slutt gjemte han ansiktet i hendene og begynte å hulke. «Herr Tumnus, herr Tumnus», sa Lucy fortvilt. «Ikke gjør det, hold opp! Hva det? Føler du deg ikke vel? Kjære herr Tumnus, du må fortelle meg hva som i veien.» Men faunen fortsatte bare å hulke som om hjertet skulle briste. Og han holdt ikke en gang opp da Lucy gikk bort til ham og la armene rundt ham og tok opp lommetørklet sitt. Han tok bare lommetørklet og brukte det om og om igjen. Når det ble alt for vått og det ikke var til noen nytte lenger, da vred han det opp med begge hender. Og etter en stund sto Lucy i en dam full av tårer. «Herr Tumnus!» skrek Lucy rett inn i øret hans mens hun ristet ham. «Hold opp! Stans med en gang! Du burde skamme deg, stor faun som du er. Hva i all verden det du gråter for?» «Åh, hulket Tumnus, jeg gråter for det, fordi jeg slik en slem faun.» «Jeg synes slettes ikke du en slem faun», sa Lucy. «Jeg synes du snill. Du den hyggeligste faunen jeg noen gang har møtt.» «Åh, du ville ikke sagt det om du bare visste», svarte Tumnus mellom hiksene. «Nei, jeg en slem faun. Jeg tror ikke det har vært en slemmere faun siden verdens begynnelse.» «Men hva har du gjort?» spurte Lucy. «Min gamle far», sa Tumnus, «det bildet av han som henger over peisela. Han ville aldri ha gjort noe slikt.» «Noe slikt som hva da?» spurte Lucy. «Som det jeg har gjort», sa faun. «Jeg har tatt tjeneste hos heksa Hvit. Det det jeg har gjort. Jeg blir lønnet av heksa Hvit.» «Heksa Hvit? Hvem hun?» «Det hun som har hele Narnia i sin makt. Det hun som gjør at det alltid vinter. Alltid vinter og aldri jul. Tenk på det.» «Alltid vinter og aldri jul. Tenk på det.» Det godt vi har jula, og det godt vi har advent, sånn at vi kan glede oss til den jula som skal komme. Jeg ønsker en fin adventssøndag. Takk for i dag. Så ses vi til en vanlig episode i morgen, og så starter adventsepisoden på tirsdag. Ha det bra!